Jeg har den fortsatt. Ja. Nå spiller vi og ikke tar bilder. Ja. Det er din tur. Hva? Hva da? Da tar den... Hva med dronninga? Har den tatt? Hvem som er dronninga? Det er den. Den. Nei, den. Den minste. Den er dronninga. Men den er jo innesperret nå, så den kan ikke hoppe ut. Så må den ha med en titt igjen. Nei, ok, da må du flytte den, ja. Din tur! Ja.